Hei og velkommen til dette webinaret om solenergi. Jeg heter Anne-Karin Sæter og prosjektleder I Norsk Klimastiftelse. Solenergi viktig I arbeidet med omstilling vekk fra fossil energi. Solenergi kan også bidra til å få mindre belastning på nettet, men solenergi krever areal. Så hvordan kan kommunepolitikere jobbe for å satse på solenergi uten å ødelegge natur? Det et av temaene I dette webinaret, der du også vil få konkrete eksempler på gode tiltak ute I kommunene, blant annet fra Suldal kommune, som ble årets solkommune I 2023. Og vi skal formidle nyttig informasjon om konsesjonsprosessene og om vedtak I EU som relevante for norske kommuner. Og det finnes jo flere typer solenergi. Du kan ha solfangere til oppvarming, som gir oss varme via vann. Men det vi skal konsentrere oss om her nå, det solkraft, altså strømproduksjon fra solcellepaneler. Og først ut Suldal kommune I Rogaland. Velkommen! Tusen takk! Ordfører Mats Drange. Dere fikk prisen fordi dere altså var den beste kommunen I landet til å tilrettelegge for solenergi. Og det må også bare sies at prisen ble gitt ut av NHO Elektro, tidligere Nelfo. Men gratulerer! Tusen takk! Det var en veldig hyggelig og egentlig ganske overraskende pris å få. Men hva har dere gjort? Altså det vi har gjort, vi jo, Suldal kommune jo en kraftkommune, vi Norges største kraftkommune, og vi produserer mellom 8 og 10% av kraften I Norge, og det gir oss jo inntekter som svinger litt, I tråd med, holdt på å si, takt med strømprisene. Og I 2022 var et år med høye strømpriser, som du vet, og som også da ga oss ekstraordinære høye inntekter. Og så har vi en kultur I kommunen vår for at kraftoverskudd, altså overskudd fra kraftproduksjon, det tar vi mindre og mindre grad inn I drift, men vi bruker det til investeringer. Og I 2022 ønsker vi å et samlet kommunestyre å investere I mer fornybar energi og I enøktiltak. Og derfor satte vi opp en støtteordning for næringslivet, for innbyggere I kommunen og for folk som hytte I kommunen vår, der de kunne få inn til, altså der de fikk halvparten av investeringene finansiert av kommunen, inntil da noen tak selvsagt, men det gjorde det da mulig for veldig mange å ta de investeringene som nok ellers hadde vært krevende å gjøre. Og det kom I tillegg til Enova-støtte? For eksempel da bønder som legger sol her kan jo få Enova-støtte også? Ja, så han kom ikke på toppen av Enova-støtten, men det jo ikke alle som får, sånn at det jo summen av, når det gjelder næringslivet, så det jo summen av Enova sine støtteordninger, og kommunen sine. Og for oss har det vært spesielt da, sånn som her, landbruksbygninger og bønder som har fått mindre aktører da, som har fått støtte fra oss. Nærbutikker, altså type mindre næringsdrivere da, som gjerne har mindre marginer og som ellers ville streve med å få på plass de investeringene her. Så på næringssiden så var det mange som har dratt nytte av de ordningene de foregående nå, halvannet årene. Så bra. Og så skjer det også på kommunale bygg. Ja, her ser vi en barnehage I kommunen. Ja, det en barnehage vår, Randåsen barnehage. Den fikk I fjor. Dette her har vært også en lengre satsing, og som vi også går videre med nå. Nå bygger vi blant annet et nytt sykehjem og et nytt stort internatbygg for den videregående skolen. Og her blir solceller en del av det, I tillegg til en del andre enøktiltak for å få ned strømbruken. Men dere jo en rik kommune. Dere en kraftkommune, som du sa. Alle kommuner kan ikke gjøre det samme. Hva tenker du om det? Nei, det ikke alle kommuner som har økonomi til den type ordninger. Allikevel tenker jeg det som viktig å ta med seg jo det at insentivordningen fungerer da, uavhengig av hvem som finansierer det. Og spesielt for privatpersoner så det jo en stor investering å ta med solcellepanel. Nå har vi tatt ned terskelen, og det har gjort at mange har gjort det. Så det viser jo at det fungerer, at det en vilje og et ønske, tror jeg, til å gjøre den type investeringer. Men så tenker jeg at vi som kraftkommune har et ekstra ansvar. Og det gjelder kraftkommuner generelt, og det gjelder også ikke minst alle de eierkommunene rundt omkring, som sitter på store kraftinntekter og på kraftselskapene selv. Og så skal vi få til
det store energiskiftet som vi gjennom nå, så må vi jo, da vi liksom skal fase ut olje og gass over tid, som enormt energitett, så må vi jo både ta ned bruken i tillegg til å produsere mer fornybar strøm, og da må vi tenke som har som er kraftprodusenter, eller som er vertskap for kraftprodusenter, og har inntekter for det, og være med å bidra. Kanskje kraftselskaper burde fått et krav på seg om å bidra til denne type støtteordninger i perioder der det er veldig gode inntekter. Hva tenker du om det? Jeg tenker det er ikke urimelig at kraftselskapene bidrar mer, og det er heller ikke urimelig at eierkommunene bidrar. Og da er det viktig å huske på at det er jo en del kraftkommuner i Norge som er vertskap, men det er jo veldig mange, og ikke minst en del store kommuner som da er eiere av kraftproduksjon som skjer et annet sted i landet, som har store inntekter for dem. De største inntektene for kraftproduksjonen er jo utbytte fra eiere. Så der er det også både fra kommuner og fylkeskommuner. Så jeg tenker at det er flere her som har muligheten til å se på ulike ordninger. Ja, dette her er noe å ta med seg videre. Helt til slutt så vil jeg spørre deg om du har noe spesielt råd til andre kommuner, både fattige og rike. Hva er det de burde legge vekt på for å få mer solenergi? Altså, jeg må jo se på hva handlingsrom man har, da. Og det er klart at det er veldig stor forskjell i kommuneøkonomien i Norge. Og det er ikke alle kommuner som har økonomiske muskler til å gjøre den type grep, men jeg tenker de av oss som har det har et ansvar for å bidra inn i det grønne skiftet og få på plass mer fornybar energi. Men det gjelder også næringene, og det gjelder vertskommunene, og det gjelder eierkommuner. Ja. Tusen takk, og lykke til med videre arbeid. Takk skal du ha. Tusen takk. Vi vet at det er mange lokalpolitikere som lurer på hvilke regler som egentlig gjelder når man vurderer å bygge ut mer fornybar energi i en kommune. Så nå skal vi få eksperthjelp fra Norges vassdrags- og energidirektorat, NVE. Hei til deg, Svein Grotli Skogen. Hei, du er seksjonssjef for energikonsesjoner i NVE. Og du skal dra gjennom konsesjonssystemet for sol på noen minutter her, og da vil vi blant annet få svar på hva er det kommunen styrer med selv, og hva er det man må søke konsesjon hos NVE for. Vær så god. Ja, mange takk. Jeg sitter da med konsesjoner i NVE for solkraft og for annen produksjon som ikke er vannkraft. Og nå blir det sol. Gjennom litt bilde her viser situasjonen solcellepaneler i skogsområdet. Jeg skal komme litt tilbake til hvorfor jeg har det bildet som først åpnet. Så først litt status på hvordan vi ligger an nå med solkraftverk. Det har jo kommet mange søknader de siste årene. Det er jo grunnen å snakke om de to siste årene. Vi har nå vært til 60 meldinger og søknader som er i kø hos oss. Samlet areal, ca. 30 kvadratkilometer. Enda går det rykte om flere prosjekter enn dette her, så det er stor aktivitet på utviklingen. Og mange kommuner har sikkert møtt disse folkene, for å si det sånn som utvikling. Vi har gitt 3 konsesjoner å følge med. Det er flere vedtak rett om hjørnet, så vi har liksom gått over fra å teste ting til å bli mer i produksjonssystem hos oss. Gjennomgående er nettsituasjonen krevende, og det gjelder jo ikke bare for sol, det gjelder for all slags produksjon og forbruk. Nettet i store deler av landet er veldig hardt presset. Og det betyr at mange av de 60 prosjektene som vi har, de står i praksis i en nettkø, sånn som det er nå. Og så sier jeg bare at bygg- og fasademonterte ting, altså jeg snakker nå om bakkemonterte anlegg, det er det jeg kommer til å snakke om, det er de som trenger konsesjon. Anlegg på bygg- og fasade, jeg trenger veldig sjelden konsesjon, jeg kommer litt tilbake til noen detaljer på det. Og så er ca. 95% av de omsøkte sakene ligger helt eller delvis i skog. Derfor det bildet fra Bronkemoen her, som er et egentlig klassisk eksempel på de prosjektene vi får inn nå. Det betyr at du rydder skog, planerer bakken i noen grad, setter opp solcellepaneler og lar være å plante opp skogen igjen. Det er det som er liksom hovedutbyggingsformatet. Så til konsesjonen, da litt om hva det er for noen ting og hva det ikke er. Du får en anleggskonsesjon hos oss hvis vi kan si ja eller vi kan si nei, og får du en konsesjon så får du en tillatelse til å bygge, eie og drive energianlegget. Den konsesjonen består av åpningsarket her, og så bakom en god del sider med vilkår for bygging og drift, og det ligner jo på mange måter på de bestemmelsene som gis, altså reguleringsbestemmelser i en plan,
Og så det sånn at grunnlaget for å gi konsesjon at det skal være samfunnsmessig rasjonelt, som det heter i lova. Altså at fordelene skal være større enn ulempene. Og i det regnestykket, så, eller måten vi gjør det på, så er det noen nok så avvikende metoder av det kommunene bruker. Så her, blant annet, så legger vi, vi gjør egne beregninger på lønnsomhet og på nytte i kraftsystemet, som vi legger til grunn på nyttesiden. Og, og nytten er jo i hovedsak, så vil det være rett og slett verdien av produksjonen som vi regner på. Så er det selve sånn, flyten i behandlingen. Når vi får søknad i energiloven, sånn som det er i dag, vi får en søknad, det står av en tiltaksbeskrivelse og en konsekvensutredning etter den KU-forskriften, og det er jo KU-forskriften etter plan- og bygningsloven. Og helt vanlig. Og så er det, kjører vi en prosess, nok så stor aktivitet, folkemøte, høring, 6-8 uker, og så er det en konsesjonsbehandling, fatter vi et konsesjonsvedtak. Hvis det går med sol som med vind, så vil veldig mye bli påklagd, og det er jo klagebehandling da, i energidepartementet. Og så etter at det er gitt, klagen og alt det, så blir det en detaljplanprosess. Og det, det der er en sånn mellomting mellom detaljregulering og byggesaksbehandling. Igjen da, vi får en plan, en prosess igjen med høringer og forskjellig, et detaljplanvedtak og klagebehandling i energidepartementet her også. Og her vil jo i alle disse prosessene vil kommunene være tungt involvert, men formelt sett som høringspart, men som en veldig merkbar høringspart. Og så er det sånn at detaljplanen, den ivaretar jo også da byggesaksfunksjonen, sånn at det er ikke byggesaksbehandling av disse anleggene når de har fått konsesjon etter, etter energiloven. Da er det vi med vårt miljøtilsyn som tar seg av oppfølgingen, det som er vanlig byggesak. Så er det kommet nå, når vi får større anlegg, så ser vi at det trengs en runde med en meldingsfase der det er konsekvensutredning, der vi får et utredningsprogram og vi vedtar det. Foreløpig er det opplegget der vært frivillig, så for store anlegg har vi bedt om at de leverer en melding først, og at vi har en prosess på det som om det var pliktig melding. Det er rett og slett et hull i KU-forskriften som gjør at vi har endt opp med det der at det ikke er meldepliktig uansett hvor store solkraftanleggene er. Det vil sannsynligvis bli en forskriftsendring som gjør at det endres, og at det blir en plikt, at det blir pliktig melding for de store anleggene formelt også. Men i praksis nå så har de, det er vel få av de som har store anlegg som ikke har valgt å gå via melding i den fasen. Så går det til den kommunale behandlingen, altså det som er plan- og bygningslovs opplegget. Og der er det, for det skal være en planavklaring før du kan begynne å bygge. Og det betyr enten at det finnes en eksisterende arealplan som åpner for det tiltaket, at det gis en dispensasjon for gjeldende plan som har vært det vanlige, eller at det gis en konsesjon gjøres gjeldende som statlig plan, som nok blir sjelden for solkraftanlegg, tror vi. Men det skal være en sånn avklaring. Og det er det som er kommunen, og det er jo på kommunens side. Men så er det noen varslede endringer i konsesjonsprosessen. Og de tingene som har kommet til nå, de høringsnotater med endringer i energiloven og plan- og bygningsloven, tilsier en ordning som ligner nok så mye på den som vi har fått for vindkraft. Og hvis jeg skal skissere det i nok så enkle grep, så er det som følger at det da blir et vanlig planløp på, for sakene. Altså det blir en plansak med et planinitiativ, planprogram, planforslag, førstegangsbehandling og andregangsbehandling i kommunestyret, og så går det da til klagebehandling hos KDD. Og det må samkjøres to parallelle løp. Dette er det mest sannsynlige, nå har de jo ikke vedtatt noe enda, så vi får se hva det blir, men noe som en eller annen variant av dette her. For vindkraft er det sagt at det skal være en overordnet plan, mer overordnet enn konsesjon, sånn at du setter rammene for utbygging i den, der, i den operasjonen der. Og det er vel det som vi ser for oss også kommer fra sol, men som sagt, det er ikke avklart hvordan det i praksis blir. Så der er vi med på prosesssiden, og så skal jeg bare avslutte med noen ord liksom, om noen stikkord rundt videre utvikling på når det gjelder bakkemodert sol. Jeg ser vi har to forsøk. Det øverste som liksom er på, ser ut som det er på dyrka mark, det er jo i Norge ikke vært aktuelt forløpig. Og der er det jo også noen spørsmål rundt hvordan NVE skal legge seg bort til, det blir jo da vi bort til landbrukspolitikken. Og det må jo avklares med landbruksmyndighetene, hva som er egnet i den sammenhengen.
Som jeg nevnte, bakkemontert versus tak og fasader. Tak og fasader trenger veldig sjelden konstruksjon. Det er bare de... Mens bakkemontert nesten alltid må ha konstruksjon. Så er det snakk om, det har vært mye snakk om en ny konstruksjonsgrense. Og det betyr at det settes en grense, og vi har anbefalt 5 megawatt. Og under der så kan du bygge solkraft bakkemontert uten konstruksjon. Det betyr i praksis anlegg i sånn dimensjon av areal, 60-80 dekar, som kan bygges uten at det konsesjonsbehandles. Og da vil også kommunen få byggesaksbehandling og alt det som følger med det, til de anleggene. Så får vi se hva som vedtas. Det ligger jo i den forslagspakken som er ute nå, hva som blir utfallet av det, og hvilken nivå det får. Men det er nok stor sannsynlighet for at det blir en konsesjonsgrense. Så bare litt om gråareal. Det er mye snakk om det. Det er enkelt å bygge sol, bare finne gråareal. Det er ikke enkelt å finne gråareal. Det er vår erfaring. Gråareal det er supert å bygge på gråareal i mange sammenhenger, men det finnes ikke så mye av det. Sånn at i praksis, hvis du skal bygge et stort volym til sammen, så kan du ikke basere det på at du finner gråareal, for det er ikke mange ledige arealer som ligger og venter på solkraftanlegg i Norge, og som ikke er en eller annen variant av natur eller et eller annet som er viktig for noen. Så jeg nevnte så vidt det med mark, altså knyttet til markbearbeiding her. For det er et viktig spørsmål. Hva skjer? Hvor mye inngrep er det fra solkraftanleggene? Og da er det veldig mye å si hvor mye en må snu om på torva. Sånn. Hvor mye maskiner som må inn, hvor mye du skal gjøre. Og det der er når det gjelder på konsekvenssiden av solkraft, så kommer det der til å bli et veldig viktig spørsmål. Å finne måter å bygge ut på som ikke krever for mye markbearbeiding. Og i hvert fall må det påvirke vurderingen da, i konsesjonssakene. Så er det, jeg nevnte det med landbruk, altså landbruk, jordvern, agrivoltaik, som er en kombinasjon av solceller og landbruksdrift. Det finnes masse modeller, mange tanker, mange synergier og mye rart rundt det der. Vi får se hva som blir. Det der er, noe er helt greit, noe er sannsynligvis veldig vanskelig å få til, og så får vi se hva som det er butikk i. Vi ser de sakene vi har sett i praksis, så er det å skulle begynne å drive maskindrift, for eksempel, innenfor et sånt område, ikke lett. Noen dyr er for store, da de passer, ikke sant? Da masse kyr gående rundt, for eksempel, i sånt område, ikke spesielt ena. Sau er kanskje tingen. Geit klatrer for mye, spiser for mye ledning. Sånn at det er masse detaljer på det der for å få det til å gå ihop, og i praksis så vil det nok være nok så krevende. Nå viser jeg et bilde bare for å se detaljer som vi skal gjennom i denne prosessen. Alle prosessene liksom dukker opp nye ting. Inngjæring. Skal arealene være inngjæret, eller skal de ikke være inngjæret? Kan de være inngjæret? Må de være inngjæret, eller er det valgfritt? Det der finnes det ikke noe endelig svar på. Det finnes ulike svar i ulike land, for eksempel, på det. Og det er sånne tema som vi må ta opp knyttet til, hvis dere ikke ser det, folkeblikket. Så det er et gjære foran dette her, som egentlig skulle illustrere dette her. Så vi er inne i en serie med masse forskjellige spørsmål, store spørsmål, små spørsmål, og ja, dere vil møte de så fort det kommer solkraftanleggen her. Så, takk så bra. Tusen takk til deg, Svein. Det var veldig lærerikt og nyttig for veldig mange, tror jeg. Du nevnte at sol på tak og fasader ikke trenger konsesjon, men er det da bare fritt fram for kommunene å bygge så store, med unntak av selvfølgelig verneverdige bygg og sånne ting, men ellers er det egentlig bare fritt fram å bygge så stort som helst på tak? Altså i praksis, de komponentene som utløser konsesjonsplikt, de er veldig sjeldent du trenger når du bygger på et bygg. Og da er det kommunen din sak, og da er det helt normal kommunal vurdering, om det passer eller ikke passer, å si det sånn. Ja. Og det som du sier, det er akkurat verneverdige bygg, jeg skal unngå det, det er vanlig byggesaksspørsmål rundt det der. Ja. Og så er det sånn at begrensningen nå for bygging på, altså for anlegg på bygg, er ofte ikke den tekniske muligheten for å sette paneler på veggen, men det er litt mer levering av den strømmen du produserer. Hva kan du dele med naboer, hva må på nettet, hva skal du betales avgifter for, ikke avgifter. Sånne diskusjoner er viktigere, og de er ikke på mitt bord. Nei. Men det blir spennende å se hva man lander på av ny lovgivning, men uansett hvordan det blir til slutt, så kan vi vel si at det kommer mer makt til kommunene i solkraftbehandling.
alt tyder på at det blir noe mer makt i kommunene, men det sier seg at kommunene er fortsatt er veldig tunge parter også i de prosessene vi har. Den praktiske forskjellen er kanskje ikke så kjempesvært, men noe blir det. Ja. Ok, tusen hjertelig takk til deg. Dette var 90. Yes. Da skal vi over til Vestland fylke, som jo ikke har noen rolle når det gjelder konsesjoner eller byggevedtak. Men fylket er interessant på grunn av store ambisjoner for solenergi og konkrete planer. Og til å fortelle om dette arbeidet, så har vi fått inn Sølve Sombø, som er seksjonssjef for grønn næringsinfrastruktur i Vestland fylkeskommune. Velkommen. Takk for det. Takk for at du kunne være med. Vestland har jo laget en veldig god regional plan for fornybar energi. Jeg vet at mange ser opp til den. Og et sentralt mål der er å ha energioverskudd fra fornybare energikilder. Og så i vår kom det også en handlingsplan for solenergi. Hva handler den om? Kan du si litt om hva dere ønsker å gjøre? Ja, det var våre fylkespolitikere bestilte en plan for solcellanlegg på fylkeskommunale bygg. Per i dag så har vi solceller på 8 fylkeskommunale eiendommer. Den nye planen vil utvide det med 11 nye anlegg, og det skal bygges innen 2026. Så da går vi fra å produsere omtrent litt over 500 000 kilowattimer i året til 2,5 millioner kilowattimer i året. Når dette er bygd i 2026. Ja, rask utbygging. Ja, og så skal vi komme med en ny plan når denne er ferdig utbygd også. Mm. Og det var først og fremst videregående skoler, eller kanskje bare videregående skoler, de 11? Det er stort sett videregående skoler. Det er stort sett der vi eier, men det er også på det nye fylkesbygget har vi solceller. Ja. Det har vi da allerede. Ja, men så bra. Og hvordan har dere valgt ut de byggene det gjelder? Det er viktigste er at det er sol der, at det er et sted som egner seg for solceller, at det ikke er noen tekniske vanskeligheter, at det er den flate som egner seg. Men det kanskje det viktigste kriteriet er at enten at vi har et nytt tak, eller at det er tak vi likevel skal rehabilitere og gjøre stort arbeid på. Vi ønsker ikke putte solceller på et tak vi skal bytte om 5 eller 10 år. Nei. Så det er et viktig kriterie. Det andre kriteriet er at det er et bygg vi er rimelig sikre på at vi skal ha i lang tid. Ja. Hvis det er en skole som et bygg som vi tror vi skal kvitte oss med, eller skal selge, eller kanskje må rives for å bygge et nytt, da ønsker vi ikke investere i et bygge solcelleanlegg på det bygget. Og man, de varer jo kanskje 30 år, sånn cirka, eller mer, disse solcellepanelene, gjør de ikke det? Jo, det er vanlig levetid, så kan det godt hende at de varer lenger også, men det er utgangspunkt garantert å vare fra 25 til 30 år. 30 år for våre da. Ja. Og hvordan ser økonomien ut i det her? Er det noen penger å spare eller noen penger å tjene? Økonomien den er noenlunde ok, men ikke gullkantet. Når vi regner på disse nye anleggene, så regner vi en nedbetalingstid rent økonomisk på rundt 15 år. De siste månedene nå i år har det vært et prisfall på solcellepanel globalt, som har vært ganske dramatisk. Det kan gjøre at regnestykket blir litt hyggeligere. Ja, ja. Og så kommer det an på hva vi tror om fremtidens kraftpriser. Og støtteordninger, har det noe å si også? Det slår ikke ut for vår del, men for vår del er også et viktig instrument at vi skal bruke mesteparten av kraften fra anleggene våre selv. Da. Det å bygge for å solceller på tak for å eksportere til andre, det er ikke så lønnsomt. Så primært er det et tillegg til egen energi. Det er en del av egen energibruk i bygget, som en del av det å lage bærekraftige bygg. Og er det noe som dere har lært i det arbeidet her, som du tror at andre kommuner eller andre fylker kan ha noe nytte av å vite om? Det første tipset mitt vil jo kanskje være å lave en plan, altså begynne å regne på det. Se på mulighetene på byggene du har. Da tror jeg mye går av seg selv hvis man først bestemmer seg for det. Og har dere vurdert bakkemonterte anlegg, eller er det kun tak og fasade det er snakk om hos dere? For vår del er det bygningsintegrerte bygg så langt. Men vi har hatt kontakt med noen energiselskap som ønsker å bygge bakkemontert. Ja. Men det er jo
litt mer krevende, ja. Men ikke for vår del som fylkeskommune, mm. men det nok mer kommersielle aktører vi snakker om som gjør det. Ja. Og så til slutt, vil du si at det egentlig de politikerne som sitter i fylkeskommunen og i kommunene som sitter med nøkkelen for at vi skal lykkes med solenergi? De har i hvert fall en mm. av nøklene, mm. men ikke den eneste. Mm. Men det klart, solceller det ett av flere svar på å løse energiutfordringen vår. Vi har regnet på det bare her i vårt eget fylke. Så hvis vi monterte solceller på alle sørvendte tak, og så trakk ifra der piper og brandstiger og slikt, mm. så kan vi produsere 2,1 terawattimer solstrøm bare i fylket vårt. Da. Ja, og det er jo en veldig stor del av det målet som finnes på nasjonalt nivå, nemlig 8 TWh innen 2030. Det det. Mm. Og så var det nevnt i stad at du putter ikke solceller på et gammelt tak, du skal bytte takforlegget, mm. så det tar nok litt lengre tid før vi får det inn, men potensialet der. Ja. Lykke til med arbeidet videre. Takk for det. Tusen takk. Da skal vi sørover til flatbygdene på Østlandet, og der produseres det veldig lite energi sammenlignet med situasjonen på Vestlandet. Vi skal til Nes kommune i Akershus, så nå kobler vi opp varaordfører Harald Johansen. Velkommen! Takk, takk. Tusen takk for at du kunne være med. Nes har jo et mål om å kutte klimagassutslippene med hele 80% til 2030, og dere er også veldig opptatt av å ta bedre vare på natur. Og du er invitert hit fordi dere har jobbet bra med beslutningsprosesser og beslutningsgrunnlag. Så jeg tenkte særlig du kunne si noe om det prinsippvedtaket dere gjorde på kommunestyremøtet nå 7. mai om solkraft. Først, hvorfor trengte dere et slikt vedtak? Først og fremst fordi at vi har fått henvendelser fra utbyggere som ønsker å bygge solkraftverk, og administrasjonen ved kommunedirektøren har behov for å avklare det handlingsrommet, hvordan han skal møte henvendelser og den interessen. Vi ønsker å være positiv. Og så vet vi at det har inngått en del private, eller intensjonsavtaler med private grunneiere. De lurer også på hva skjer, hva muligheter her. Vi har en arealplan som ikke på en måte har pekt spesifikt på områder for utbygging av solkraftverk eller annen energi. Men vi er landets største kornkommune, selv om det en liten diskusjon om 1 og 2. Vi har mye skogdrift, vi har hytte- og rekreasjonsområder, jakt og fiske. Det betyr at alle sånne ting det vil altså da møte på barrierer innenfor både naturverninteresser og press på dyrka mark. Så vi trengte rett og slett et handlingsrom sånn at kommunedirektøren kan på en måte behandle folk rettferdig og henvendelse på en god måte. Og hvis du helt kort skal si hva det vedtaket inneholdt, hva er det for noe? Det viktigste prinsippet er at man ønsker primært at det skal plasseres på såkalt allerede benyttet eller påvirket arealer, sånn som for eksempel industriområder, nedlagte masseuttak eller takarealer, fasader, altså det vi kaller for litt sånn grå områder. Mm. Det er liksom hovedkjernen. Samtidig så er vi ikke kategoriske. Vi vil ikke utelukke heller LNF-områder som har lav tilvekst, men med noen begrensninger. Så det er vel kjernen i det, at det er det handlingsrommet vi ønsker å gi. Det var NVE var jo med her tidligere og sa at det er veldig lite grått areal, men dere mener dere har noe dere kan bygge på i kommunen. Gjør dere ikke det? Jo, vi mener vi har noe. Det er et konkret prosjekt nå på et deponi som er ferdig oppfylt, som det starter opp planen, at det starter opp allerede i høst. Og så er det jo litt forskjellige prosesser her med konsesjon og ikke-konsesjon, avhengig om det skal kobles til høyspent eller lavspent og så videre. Men der er vi et konkret prosjekt, og vi har henvendelser nå på andre områder, som er da i såkalte LNF-områder med lav tilvekst, hvor vi mener at det kan være aktuelt. Jeg har selv vært ute på et par av de områdene og snakket med grunneiere, og har i hvert fall vanskelig for å se at det ikke skulle være mulighet til å undersøke det nærmere. Mm. Så vet vi at det foregår et prosjekt, det vet Ullensaker undersøker nå også mulighet for å bygge på myr i fremtiden, men der mangler vi en del kunnskapsgrunnlag, slik jeg har forstått det, på å gå videre på det. Ja, det er jo foreslått av Miljødirektoratet å forby all bygging i myr, men hos dere så hadde MDG foreslått at det kanskje kunne gjøres. Det høres litt rart ut.
Ja, de har i hvert fall sagt at de utelukker det ikke, fordi at det ny forskning. Jeg kjenner ikke til det, og jeg skal ikke begi meg ut på noen sånn faglig vurdering i det. Bare registrerer at nabokommunen har bedt om en undersøkelse. Vi har ikke sagt noe om myr i noe som helst vedtak hos oss. Det har ikke vært oppe til debatt. Nei. Nei, du skal slippe å svare for andre partier der også. Men dere hadde et underpunkt i det prinsippvedtaket om at det skal... at arealer til solkraft og annen energiproduksjon skal vurderes helhetlig senest ved neste rullering av kommuneplanens arealdel. Og hvorfor var den formuleringen med? Jo, det er fordi at altså, det var kommunedirektøren igjen som ønsket det. Han ønsket ikke å sette i gang en storstilt prosess nå som en delplan. Vi har ganske mye ting som skal gjøres, og vi har nettopp fått en ny arealplan og en kommuneplan som ble vedtatt nå i vår, forsinket med nesten 2 år. Sånn at vi starter ikke opp en stor prosess rundt det, men vi sier at helhetlig arealer, god planlegging og bruk av en mulighetsstudie som vi nå har gjennomført, skal ligge til grunn for en helhetlig vurdering når vi rullerer neste gang om 3 til 4 år. Men derfor var prinsippvedtaket viktig, så det ikke det stopper helt opp i påvente av en sånn helhetlig plan. Men det handler vel også litt om dette med at man må ta høyde for at nye prosjekter skal kobles til et sted, at det er en kraftgate, det tar også... natur, nærhet til nett eller nærhet til forbruk og så videre, det var ting man også måtte ta hensyn til. Var ikke det en del ja, av det? Det kom, jo, det kom også inn i prinsippvedtaket at man skal ta hensyn til framføring. Vi vet jo ikke om dette skal det brukes lokalt, skal det ut i områder som ikke har direkte tilgang, så må du uansett en tilførsel om det skal brukes lokalt. Skal det kobles på et høyspent nett, så er det jo konsesjonskrav og kanskje store kraftgater for å fremføre dette. Og da blir plutselig prosjektet veldig mye større, og vil ta kanskje vel så mye naturarealer som selve solkraftanlegget. Og så nevnte du at dere har fått gjort en mulighetsstudie. Hva fikk dere ut av det? Jo, altså, du var inne på det i starten. Vi er jo i et område med kraftmangel, selv om vi har og en helt motsatt evne, eller motsatt ende av kraftkommuner som for eksempel Suldal, som har en stor kommune med kraftproduksjon. Så er vi midt i elvenøttet, der Glomma og Vorma møtes, så man skulle jo tro at her er det muligheter, men vi ser vel det at utbygging av nye kraftverk i våre store elver, det er neppe spesielt aktuelt. Og det er jo mulig å effektivisere noe i dagens kraftverk, så vi har jo noe kraftverk med Funnefoss og så videre opp hos oss også, men det er ikke der vi henter det, så vi trengte en vurdering, fordi at vi klarer ikke å ta imot kraftkrevende nye næringer, vi klarer ikke å gjennomføre det grønne skiftet med mye bruk av kraft, og da må vi gjøre noe, så vi startet en mulighetsstudie i regi av da Akershus Energi og Green Lab Nes, som er en planlagt symbiosepark i Nes, etter mønster fra Skive i Danmark, hvor for øvrig ordføreren vår er på befaring sammen med hele Øvre Romerike Glippstyret i dag. Og sammenhengen med det og Statsnett og Elvia sine manglende planer for både styrking av overføringsnettet og regionalnettet, som igjen skal møte i morgen i et møte i Oslo med de to, så er det høyaktuelt å se på mulighetene for lokal kraftproduksjon. Vind, sol, bio, grunnvarme, alle disse områdene, og knytte det opp mot eksisterende næringsområder og eventuelt nye næringsområder hvis vi skal klare å tiltrekke oss næring i et område som er veldig nært Gardermoen, og det er stort press på. Altså næringsaktører ser utover når områder rundt Gardermoen er fylt opp. Men den handler da mest om kraftbehov og enøkpotensial og næringsutvikling og så videre. Har dere gjort noe lignende på natur? Og naturens behov? Nei, det er ikke det. Det vi har gjort på natur sånn sett, altså det er gjort masse undersøkelser, men det er faktisk på samme måte i det hele tatt. Så det som jo vi har sagt hos oss, vi starter nå et arbeid med et klimabudsjett og klimaregnskap, det bestilte vi i fjor. Vi har ikke noe prinsippvedtak om for eksempel naturnøytralitet, men vi har en samarbeidsavtale for nåværende politiske ledelse i de som styrer, de 5 partiene som styrer i Nes nå, hvor vi har brukt begrepet stor grad av naturnøytralitet eller arealnøytralitet. Det betyr at det skal ha ganske tunge grunner til for å fravike det og for å bygge ned mer enn det du eventuelt erstatter. Og da kan det både være liksom tunge samfunnsmessige grunner til at vi skal gjøre det. Vi har en E16-debatt som pågår i Nes, som vil ta, og da blir jo spørsmålet, skal sånne ting være med? Da setter vi oss langt tilbake, vi har ikke sjanse å erstatte det. Eller skal sånt unntas fordi at det er statlige planer?
Så, så det også, men vi har ikke noe helhetlig oversikt på vern sånn sett, så vi mangler en god del på kunnskapsgrunnlag, og derfor må du ta helhetlig ved neste rullering. Ja. Ja, det høres ut som dere har mye i kjømda fremover. Jeg noterte for øvrig at dere var i gang med en planvask av eldre planer for å se hvor det var satt av areal til utbygging som kanskje kunne trekkes tilbake av hensyn til natur, så det var jo veldig bra. Ja, der vi har jo eksempler på tillatelser som ble gitt for 10-15 år siden, hvor det ikke skjer noe, og sånne steder er kanskje ikke grunn til å ta, med ny kunnskap så er det kanskje heller ikke aktuelt på akkurat de områdene. Nei. Vi har en del fjellgrunn også, men det henger igjen sammen med kommunikasjonsknutepunkter og hvor vi får lov å bygge. Yes, da må du ha tusen hjertelig takk for at du stilte, og lykke til med arbeidet videre i kommunen. Takk for det, og lykke til med resten av arbeidet deres også. Takk skal du ha. Tusen takk. Hei. Ha det bra. Da skal vi avslutte med Solenergiklyngen, som er en interesseorganisasjon for solindustrien i Norge. Og vi kobler opp Trine Kopstad Berentsen, som er daglig leder i Solenergiklyngen. Hei, og velkommen til deg. Hei, og tusen takk for at jeg får være med her i dag. Vi tenkte å starte med å spørre deg om nye EU-krav, for dere følger jo godt med på hva som skjer av politikk både i Norge og internasjonalt. Og EU har vedtatt noen nye krav når det gjelder solcellepaneler på tak. Kan du si litt om det? Ja, det kan jeg. Nå har jo da EU-institusjonene blitt enige om dette reviderte bygningsdirektivet, og det betyr da at EU har fått en såkalt rooftop solar standard. Dette skal standardiseres på bygg. Og det betyr jo at på alle offentlige og kommersielle bygg så blir det krav om solceller fra 2026 faktisk, på privatboliger fra 29, og så går det liksom slag i slag, og man ser at for seg at i 2030 så er det krav om at alle eksisterende offentlige bygg har solceller på taket. Og så vet ikke vi når dette kommer til Norge, for vi er jo ikke en del av EU, men vi ser jo for oss at dette kommer etter hvert før eller siden, og det er jo EØS-relevant. Så vi implementerer jo de fleste direktiver fra EU. Men var det noe krav til størrelse på taket, eller gjelder det absolutt alle tak? Ja, etter hvert sånn slag i slag så gjelder det nok alle tak og de byggene som skal revideres ordentlig, at du har en ordentlig runde med rehabilitering på de. Så slag i slag så kommer det etter hvert med byen med nybygg, de større offentlige bygg og så videre. Og så vet vi ikke akkurat hvordan dette blir i Norge og når. Nei, men som du sier, det er mest sannsynlig EØS-relevant, og da kommer det hit. Vi vil jo ha kanskje noen flere år på oss, men de har jo et ganske tight løp da, i EU. Det går fort. De har det. Det går fort, og det er ikke noen grunn til at ikke vi skal gjøre det samme i Norge. Vi har alle forutsetninger på plass. Vi trenger ikke å vente heller på EU. Vi kan innføre dette her i Norge. Er det noen muligheter for kommunene til å tjene noen penger? For en ting er jo å få sånne krav tredd nedover, men noe annet er det noen penger å spare? Er det noe å hente for kommunepolitikerne her? Ja, altså det er litt sånn at man tenker solenergi er jo på en måte noe som den enkelte boligeier eller byggeier på en måte kan få en fordel av, for man forsyner seg jo selv med strøm, og det er en slags fastpris, og det gir en slags forutsigbarhet og en forsyningssikkerhet, ikke minst da. Og det gjelder også for kommunene som har egne bygg, egne skoler og så videre. Og så er det jo sånn at her har man jo mulighet til å være en del av det grønne skiftet og gå litt foran og ta et samfunnsansvar. Men det er klart, jo større en sånn solenergiinstallasjon er, jo mer lønnsomt er det. Det er mer lønnsomt på de store byggene, for eksempel. Og så er det veldig mange kommuner har jo næringsparker og industriområder, og her er det jo mye tomter som er tilrettelagt for å ta imot ny grønn industri, eller for at den eksisterende industrien skal bli grønnere. Og det betyr jo en elektrifisering. Og da er det veldig mange av disse områdene som ikke
ikke har nok kraft eller nok effekt, og det vil ikke bli bygd ut noe på kort sikt. Og da på en måte solenergi den lokale løsningen. Du løser på en måte de lokale utfordringene lokalt, og kan bruke de næringsarealene, enten bygg og fasader, eller også på bakken da. Så dette her på en måte litt sånn indirekte da, å tilrettelegge for grønn industri og arbeidsplasser for alle disse håndverkerne som skal bygge og drifte, de er jo i kommunene over hele Norge. Mm. Men som Vestland fylkeskommune var inne på her i stad, så har jo prisene falt dramatisk på sol i det siste, men fortsatt er det jo dyrt, så det er jo en litt tung investering å ta da, for en del kommuner. Det tar tid før det lønner seg. Ja, det veldig forskjellig da, på hvordan du regner og hvordan profilen din hva slags forbruk du har. Altså, prisen har jo gått veldig, veldig opp, og det veldig uforutsigbart også. Så jeg tenker det jo en litt sånn langsiktighet. Jeg ser på mitt eget tak nå i mai, så kan jeg forsyne meg selv med halvparten av det jeg bruker. Det er ganske fint, og da føler jeg også at jeg tar et samfunnsansvar. Og hvor lønnsomt det er, nå har jeg tatt den investeringen, og det er ikke lønnsomt å pusse opp det badet jeg gjorde heller, liksom. Så det har gått ned i pris, det har det. Så det. Og nå er det også ledig kapasitet i markedet, så nå er det virkelig løp og kjøp, tenker jeg. Og så er det jo høye strømpriser på sikt, eller vi må tenke at det kommer til å være det, tror du ikke det? Ja, alle prognoser viser jo det, og det er klart jo flere som bygger ut kraft, jo mer kraft får vi inn i systemet vårt, jo mer stabile, lavere priser vil vi få. Det tar vi regnet på. Så får vi bygd ut de 8 TWh på sol, så vil det bidra til lave strømpriser for alle. Ikke bare for den som har tatt den for laget og tatt den investeringen, enten man en privatperson eller en kommune eller andre. Mm. Dere organiserer jo både de som driver med solceller på tak og fasade, og de som lager større bakkemonterte solkraftanlegg. Der står vi vel muligens overfor ganske mange konflikter fremover, litt sånn som vindindustrien har gjort, fordi at vi skal verne mer natur. Og dette er parker eller anlegg som krever areal. Ser du noen løsning på det? Absolutt, for jeg tror her må man ta velge de viktigste, beste prosjektene og vinn-vinn-prosjektene. Du tar ikke produktiv matjord og gjør om til et solkraftverk, men du kan kombinere det med avling, og du får... Og det viser forskning, internasjonal forskning også, at du kan få bedre avlinger. Dette her er ting vi kan se på. Dette er også ting vi diskuterer med Bondelaget. Hvordan kan det gjøres? Hvilke kriterier kan vi velge? Og så handler det jo om å bygge ut på de arealene selvfølgelig som er nedlagt. Grått areal eller nedbygd areal. Det er veldig mye areal å ta langs jernbaner, veier, deponier og så videre. Og så er det jo sånn at det er ikke rett frem det heller, så det gjør vi en kartlegging på nå. Hvor mye er det? Hva skal til? For det er nok ikke lønnsomt for utbyggeren, men kanskje man må få på plass en type støtteordning for det. Det diskuterer vi også med politikken, og det burde være en del av NTP. Ja, og så er det selvfølgelig på de grønne arealene, da må du se på klimagassregnskapet. Du kan ikke gjøre noen voldsomme utbygginger. Det må henge på greip, og det må være gode prosjekter. Mm. Men NVE som var her tidligere mente at det finnes begrenset med grått areal, men det er kanskje ingen ordentlig oversikt over hva som faktisk finnes enda. Eller har dere noe sånt? Vi holder på faktisk med kartlegging av det, for man slenger jo litt sånn ut at det er ikke bare bygget på gråareal, og det er ikke rett frem, og det er nok ikke så mye gråareal som er tilgjengelig, men det gjør vi en kartlegging på nå. Så det må vi nesten komme tilbake til. Jeg tror ikke NVE har gjort det, så det får vi nå se på, tenker jeg. Men kanskje her er det jo sånn at kommunen... Ja. Kanskje det kunne vært en utfordring til kommunene rundt om i landet, at de må få kartlagt de grå arealene sine? Ja, vi synes at det er en veldig viktig del av kommunens areal- og planarbeid, at de kartlegger eksisterende områder som ligger brakk, ikke sant? Og ser om disse kan være god utnyttelse. Og det kan være randsoner, og det kan være jernbane- og flyplasser som er nedlagt, og så videre. Og så kan man da gjøre den kartleggingen og være i en tett dialog med de grunneierne for å se hva er det kommunen kan gjøre. Og så er det viktig å si da at et solkraftverk
du låner det arealet en periode, og du setter det tilbake igjen, og inngripen der i naturen er liten. Det er noen påler du trekker opp, du bygger ikke svære anleggsveier og så videre. Så dette kan gjøres på en skikkelig skånsom måte på lag med natur og ikke minst fritidsinteresser. Det er veldig, veldig viktig. Mm, men det er store arealer det er snakk om. Det trengs mer til sol enn til vind. Hva tenker du om det? Jeg tror at her må jo kommunen tenke gjennom, ikke sant? Det skal bygges veier, de vil ha hytter, og du ønsker å bygge ut bakkemontert sol. Og jeg tror at her må du se på en helhet, og så må du se hvordan du kan bruke arealet smart, altså sambruk med beite for eksempel, hvor du gjærer inn, hvor du kan ha rett og slett beskyttelse for rovdyra, altså sånne løsninger. Kan du gjøre, det kan kombineres med landbruk, sånn at her må du se på veldig gode prosjekter og finne de og gå for de, tror jeg. Mm. Ja. Har du tro på at vi klarer å nå det nasjonale målet om 8 TWh innen 2030, sånn avslutningsvis? Jeg må jo si, være optimistisk, og det vi ser er at de landene vi kan sammenligne oss med har jo klart det. Det har bygd ut på veldig kort tid, men det som er viktig å si er at det ikke kommer til å gå av seg selv. Man må sørge for å legge til rette. Det må ryddes opp i et regelverk som er litt utdatert og vanskelig. Og da er det mulig å nå 8 TWh-målet, men det kommer ikke til å gå av seg selv. Nei, da tar vi med oss det, og så håper vi at kommunene får utarbeidet mer faktagrunnlag hos seg, og ser på hvilke muligheter de har, samtidig som de tar godt vare på naturen sin. Tusen takk for at du kunne stille. Tusen takk for at jeg fikk være. Da er det den siste utfordringen til kommunene. Vi har jo fått mye god informasjon her i dag og mange anbefalinger, men det viktigste blir kanskje at dere må få administrasjonen hjemme i hver kommune til å utarbeide gode beslutningsgrunnlag for å vite hva dere har av grått areal og hvilke områder der det overhodet ikke er aktuelt å ha solkraftanlegg. Og så skal vi legge ut litt andre anbefalinger også på nettsida vår, men vi ønsker dere lykke til i arbeidet med å sørge for mer solenergi i Norge.